altså ett blad, det har flere betydninger på norsk. Vi snakker om at det blader på trærne. Det det ikke noe særlig av nå, men om sommeren det blader på trærne. En side i en bok kan vi også kalle et blad. Og et vanlig ord for tidsskrift eller magasiner på norsk, det også blad. Uttrykket et ubeskrevet blad, det betyr helt konkret en side som det ikke skrevet noe på. Men det jo ikke sånn vi bruker det. Når vi snakker om at en person et ubeskrevet blad, så betyr det at vi vet ingenting om hva den personen kan gjøre, klarer å gjøre på et bestemt område. Da personen et ubeskrevet blad. Så statsministeren vår nå, Erna Solberg, hun var et ubeskrevet blad da hun kom inn på Stortinget på 1980-tallet. Da var hun ung, og det var ingen som visste hva hun kunne gjøre i politikken, altså hvilke kvalifikasjoner og hvilken kompetanse hun hadde som politiker, fordi hun var helt ukjent for de fleste. Så da var hun et ubeskrevet blad. I dag hun absolutt ikke et ubeskrevet blad. Så uttrykket et ubeskrevet blad bruker vi altså om mennesker, og det betyr at vi ikke har noen informasjon om hva denne personen klarer å gjøre på et bestemt område eller i en situasjon. Da han eller hun et ubeskrevet blad. Jeg håper du syns at disse forklaringene på ordtak og faste uttrykk nyttig. Jeg syns det veldig gøy å lage dette her. Følg meg videre, abonner gjerne på kanalen min, så kommer jeg snart tilbake jeg med flere sånne små videoer om ordtak og faste uttrykk.